Hei, og velkommen til Margrethes hobbykrok. Jeg er da Margrethe, bor i Trondheim og stortrives etter en halv måned her i byen. Ja, litt adminstoff først, kanskje. Jeg har en samstrikk på Ravelry-gruppa som da heter Margrethes hobbykrok. Det er teppesamstrikk. Da tenker jeg litt sånn store tepper. Det vil si a la sofapladd eller sengetepp eller noe sånt. Strikka eller hekla? Jeg har jo da planer om å strikke et teppe selv. Nei, jeg hekler et teppe, mener jeg. Kjøpte jo en garnpakke med mønster når jeg var i Edinburgh på Jarnfestivalen der i 2017, var det vel? Men jeg har ikke rukket å begynne med det nå. Men nå i jula nå, så skal jeg gjøre det. Eller skal jeg begynne i hvert fall. Så den samstrikken går ut i august til neste år. Har du et teppe som du holder på med, så gjerne vis det frem i den snakketråden. Er du ferdig, så legg det ut i ferdigprosjekttråden. I tillegg så har jeg en julegavetråd på Ravelry. I fjor til jul så gikk jeg til Yvonne på kaffebrenneriet. Hun har jo så mye fin garn. Så sa jeg det at nå får du et visst beløp. Nå pakker du inn en julegave til meg for det beløp, sånn cirka det beløpet. Så gikk jeg ut, og så ventet jeg en stund, og så når jeg kom inn, så hadde hun pakket en gave til meg. Og det var vel den gaven jeg var mest spent på å åpne på julaften i fjor. Og det var kjempeartig å åpne den. Det hun hadde pakket inn var jo tre hesper med Arvetta Classic, og oppskrift på Oslo Lua. Og i tillegg et hespe og et mini-hespe til, eller fra Fjord Fibers sokkegarn. Og det var, jeg var kjempeartig å åpne den pakken. Og når vi og Kristin, eller frøken K, snakker om at den ikke klær lua, jeg strikker jo da Oslo lua i det garnet som jeg fikk da, eller kjøpt av Yvonne, fikk i julegaven. Og den er så god og varm, og ja, klær er lue da? Nei, ikke hele tatt heller. Men når det nå har vært sånn minus 6, 7, 8, 9 her i Trondheim, så har det vært veldig god å ha på seg når den er ute og går tur, altså. Og da ja, skiter jeg til om jeg ikke klær lue, men jeg har det på lel. Jeg orsker ikke å fryse. Heller ser dum ut enn å fryse ihjel. Så da tenkte jeg at i år så kunne vi bytte julegave. Jeg la ut en tråd da, som heter julegave på Ravelry. Da tenker jeg at vi bytter minimum 200 gram garn. Og hvilken garn du legger i den gaven, det bestemmer du helt selv. Om det da er fire forskjellige nøster, 50 grams nøster, eller om det er to 100 grams, eller ja. Det bestemmer du som sagt helt selv. Om du da tar fra lagret ditt, eller om du kjøper nytt, det bestemmer du også selv. Men jeg tenker at det har vært veldig artig også å få en sånn overraskelsesgave på julaften. Så det ligger som sagt en tråd i Ravelry som heter julegavetråd. Har du lyst til å være med på bytte av julegaver, så legg inn en tråd der. Og da tenker jeg at minimum 200 gram garn, som jeg sa. I tillegg, om du da legger ved noe annet strikkerelatert eller ikke, det kommer helt opp til deg selv. Det enda jeg tenker at vi ikke gjør, det er å legge inn godteri. Fordi at i jula så er det jo så mye godteri allikevel, så da har vi nok av det. Så da tenker jeg at 200 gram garn og eventuelt andre strikkerelaterte ting. Men som sagt, det er helt opp til deg selv. Minimum er garnet. Så bli gjerne med. Satt en frist på påmelding til 1. desember. Og så får dere da
eller på melding hvem dere skal sende til. Så gå inn og lese og se om du har lyst til å være med. Jeg blir i hvert fall veldig glad om flest mulig har lyst til å være med på det. Så, ser dere bak meg. Jeg måtte bare vise fram pleddet mitt. På Trondheimstrikk i august var det vel, så møtte vi Arnhild, Britt Arnhild, unnskyld, fra Britt Arnhilds strikkedagbok. Og hun hadde fått seg en veske, strikkeveske, og hun var så stolt av den, og den var så fin. Men når jeg så den, så sa jeg at ja, men det er jo pleddet til farmor. Og her er pleddet. Det var akkurat likedan som det hun, Britt Arnhild hadde i veska si. Sånn ser det ut. Og jeg er så glad i det pleddet her, og det er så godt og varmt, og jeg har ikke hjertet til å klippe det opp og sy det til noe annet, i hvert fall ikke ennå. Pleddet er etter hun farmor, og hun farmor, betydde ganske mye for meg. Hun var, ja, som du vet, verdens beste farmor. Så jeg har ikke kommet så langt at jeg har hjertet til å sy det, eller klippet sånn til å sy noe annet av det. Ligger for det meste i skapet, så kunne jeg vel ha gjort det, men jeg er ikke riktig ennå. Vi får se en dag om en stund om jeg kan gjøre det da. Men, de ser kanskje hva jeg har på meg. Jeg ble jo endelig ferdig med sjalet mitt. Jeg har ikke fått tatt noen gode bilder av det enda, men det skal vel bli. Men det er noe ferdig i hvert fall, og det er ferdig skjørt opp, og det er ferdig blokket. Litt varmt å ha på seg inn her, men jeg måtte nå ha på å vise frem det. Strikka i det blåe er da Allegra fra Manos del Uruguay. Og det hvite, det er noe merinogarn som jeg kjøpt meg i, ja, hvor var det? Litauen, når vi var der på jentetur. Mønstret er jo da fra, eller skumning fra Sofia Kammerborn. Jeg synes den var så fin, den blonde kanten på enden. Og den ble så mye finere, så sagt, når jeg fikk blokka det og strekket den ut. Så det her er jeg skikkelig fornøyd med. Jeg har brukt det som sagt noen dager allerede, og det er kjempegodt og varmt. Ja, så det var det eneste ferdige prosjektet jeg har. Det blir ikke så lang episode i dag, men jeg tenker en liten episode er bedre enn ingen episode. Men jeg har da strikket litt annet også, litt grann i hvert fall. De husker sist at jeg holdt på med den lua til sønnen min. Den har logget, jeg har strikket herifra da, og ned siden sist. Men den har logget litt i påvente av at sønnen min skulle endelig besøke mor si. Ta seg tid til det mellom studier og sangøvelser og sånn. Sånn at jeg fikk prøve lua for å se hvor lang jeg skulle strikke. Nå var han her på søndag, så vet du, mamma lukker med middag, så kommer han. Sånn er det bare. Så den skal jo brettes opp litt kanten her da. Så vi fant ut at jeg måtte strekke noen centimeter til, og så er den ferdig. Så den skal bli ferdig til neste gang. Helga for 14 dager siden, så hadde Norsk Strikkeforbund styresamling. Vi var på Scandic Hell og konsentrerte oss om videre planer for Strikkeforbundet. Da måtte vi ha noe lett strikk med oss. Så jeg er jo helt sånn som alle andre som har med seg 10 prosjekter for helg. Men jeg hadde med meg ett av det. Jeg ble ferdig med sokken, som jeg da hadde begynt på sist. Så den er nå ferdig. Og så fikk jeg begynt på den andre. Den er da kommet over hælen med. Så den er kommet så langt.
Det skjer, de blir ikke nei, sånn. De blir 100% lik, men det er ikke mye om å gjøre heller. Hadde jeg kutta ned en omgang her eller noe sånt, så hadde de blitt akkurat lik. Men det gjør ingenting. Det er jo samme stripene sjøl om de ikke er helt likt på foten. Så det gjør meg ingenting. Garnet her er da Alice Superwash. Det er 75 gram ull og 25% polyamid. Og det er kjempedeilig sokkegarn. Så dette blir et nytt sokkepar i kassen min. Regner med at jeg har dem sjøl, men jeg får nå se litt fremover om jeg kanskje gir dem i julegave, eller har sånn ekstra julegave eller noe. Så fikk jeg et strikkeoppdrag. Jeg meldte meg inn for lenge, lenge siden på noe som heter woolit.com. Nei, ja, wool.no er det vel. Det er sånn at folk kan legge inn, hvis de ønsker noe strikka, så kan de legge inn ønske på der. Og så er det strikkere som er registrert innpå her, som tar på seg oppdragene. Så har du mye ledig strikketid og har lyst på noen kroner ekstra så du kan kjøpe deg nytt garn til deg sjøl, så kan den anbefales. De har sånn på en måte ferdige eller minstepriser for å ta på seg strikkeoppdrag. Så, og det er veldig grei ordning der, så slipper du så mye tull med hvor mange har problemer med å få pengene og sånn i ettertid. Men der er det veldig greit, sånn at du får kunden, du aksepterer det, eller altså kunden legger inn en forespørsel. Og så legger du som strikker da inn et tilbud på garn og arbeidspenger og porto. Og så aksepterer kunden ved å betale inn det beløpet. Og da får du utbetalt de pengene som du har regna for garnet. Og da får du resten når du er ferdig med oppdraget og sender pakken dit. Så det er veldig greit. Så var det ei som da spurte om jeg ville For i og med at jeg ikke har tatt på meg noe oppdrag tidligere, så fikk jeg mail fra hun som driver sida, om at kanskje hun skulle ha sluppet meg eller satt meg på vent. Så sa jeg at jeg kan jo ta et lite oppdrag nå, da, og ikke noe stor genser eller store plagg. Men jeg kunne ta et lite et hvis det dukka opp. Og da var det ei som ville ha et par sokker til mannen sin i størrelse 44. Og det var altså disse sokkene her. De heter Shipohoi-sokkene. Mønsteret er av Jorid Lindvik. Jeg var jo så sikker på at jeg hadde boka hennes, men det hadde ikke jeg, så jeg måtte kjøpe mønsteret da. Dette er altså da babord, eller sånn blir det, så kanskje du ser hva som står òg. Babord her, og så skal jeg stå styrbord på den andre. Den er da kommet Ja, det har snurra seg litt med garnet her, da. Så jeg strikker på fem pinner, for jeg fant ut at når jeg strikker sånn mønster, så er det nesten enklest å strikke med fem pinner. Så det er jeg kommet så langt på, da. Og så skal jeg jo da stå styrebord på den andre sokken. I tillegg så skal det da være grønt på den ene sokken og rødt på den andre sokken bakpå her. Men i mønsteret så var det strikka inn, men jeg tenker at du strikker rundt og rundt, og så drar jeg tråden hele veien, så det syr jeg på etterpå med maskesting heller. Og det var ikke så mange masker her, men bare sånn at det skal markeres rødt og grønt, da. Så det var litt artig å strikke òg, da. Og så sier dattera mi at her må du stryke til halvbroren hennes, da. Fordi at han er sånn sjømann, elsker sjøen og alt sånt. Så vi får se en gang senere. Problemet var bare at i oppskrifta så var det brukt ja, nå husker ikke jeg hva garnet heter, men i hvert fall så var garnet av 100% ull. Og oppskrifta var dame slash liten herre, og det var bare én størrelse i den.
Så jeg spurte kunden om hun ville ha det garnet som var brukt, eller om hun ville ha garn som inneholdt nylon for å få det litt mer slitesterk, og da ville hun jo selvsagt ha med nylon. Så da kjøpte jeg Perfect fra Sandnes Garn. Her er da altså 80% ull og 20% nylon, for da er det forsterka og sokkene holder litt lenger. Og så var det da å få den til å passe en størrelse 44. Snakka litt med Janne og spurte om tenker jeg rett, liksom, tror du det blir bra? For å høre meg litt med eksperten, vet du. Så jeg gikk opp, for det garnet her skal strikkes på pinne 3,5. I oppskrifta sto det pinne 3 til 3,5, så jeg gikk opp til pinne 4. Så da håper jeg de er lange nok her, da. Gjør jeg. Ja. Ellers så er vanlig sokk strikka ovenfra og ned. Og så skal det maskes sammen. Og noen masker nederst. Jeg prøvde å strikke dem sammen. Jeg vet ikke om det blir helt like bra, men det ser ganske bra ut i hvert fall. Så sånn blir dem. De har jo ikke festa tråder eller blokka dem. Her da, men eller ennå i hvert fall. Men tenker jeg gjør det når jeg strikker ferdig den andre. Så den blir jeg ferdig med i løpet av neste uke, tenker jeg. Så det er egentlig det jeg har strikka på siden sist. I helga får jeg se hvor mye strikking det blir. Jeg skal nedover til Kristiansund igjen og prøve å få ferdig litt mer i huset. Det er ikke så veldig mye jeg igjen nå, pluss vasking da står igjen, sjølsagt. Så da blir det ikke så veldig mye strikking. Litt rann på kveldstid, da, for jeg orker ikke å holde på langt utover kvelden heller. Men ja, litt grann skal det nå bli. Og så tenker jeg samstrikk. Det er så mange samstrikker rundt omkring, og det er jo så artig, men jeg får jo dessverre ikke til å være med på så mange, fordi at jeg har litt for lite tid og litt for lite treg strikking. Jeg strikker nå nesten hver dag, eller stort sett hver dag noen timer, men det blir nå, ja, eller alt fra en halvtime, time opp til 2-3 timer, da. Så det er begrensa hvor mye du rekker på den tida òg, men litt blir det nå. Men så har jeg en plan om å strikke rillesjalet av Marte Helgetun. Så lurer jeg på, har dere lyst til å være med på samstrikk av det? Oppskrifta finner du på nettsida hennes. Der kan du få kjøpe bare oppskrift, eller du kan få kjøpe garn og oppskrift i ett. Sjalet er strikka av det garnet her. Emosione eller fra Mondial. Kjempedeilig garn. Det er altså 100% Lana Virgin Merino Fine. Pinner 3 til 4. Ett sånn nøste holder til ett sjal. Og jeg syns det sjalet er så fint. Så ja, jeg har veldig lyst til å strekke det. Nå er jeg jo litt sånn blåmenneske, da. Egentlig. Men jeg må jo ha litt annet enn blått òg. Jeg kan ikke ha bare blått. Men rødt er også en farge jeg liker veldig godt. Så da ble det de fargene her til meg, da. Beige ytterkant, og ja, det er litt brunere enn hva det vises på skjermen nå, men i hvert fall beige ytterkant og mørkrød, sånn plommerød-ish i midten. Så det blir artig å få ferdig. Så har dere lyst til å være med på samstrikka her, så sleng dere med. Så skal jeg opprette gruppa på Ravelry, en sånn snakke-prate-gruppe og ei ferdigtrådgruppe. Og i ferdigtrådgruppa så legger vi ut bare ferdigbilder, da. Så blir det enklere for meg å trekke en vinner. Så hva som blir premie, det vet jeg ikke helt ennå, men det skal vi se på. Så tenker jeg at i og med at jeg er så treg med den strikkinga mi, så tenker jeg at i jula så har jeg en del fri. Jeg skal arbeide bare én dag i romjula, og det er alt. Så da har jeg mye strikketid.
Så hvis vi setter innen 31.12. klokka 24.00, legger inn sjalet deres i ferdigtråden da, så er dere med på ei trekning. Og så skal vi se hva jeg finner på, da. Det blir sikkert en strikkepose. Og kanskje litt småtteri oppi. Ja. Det var det jeg hadde å vise fram til dere. Jeg har ikke kjøpt noen ting siden sist. Bortsett fra det perfekte garnet. Men det er jo ikke jeg som betaler, så da er det vel greit, la. Jeg lurer på om jeg skal ta et år med innkjøpsstopp. Fordi at nå har jeg pakka ut alt jeg har av garn. Og ja, jeg må jo, her leier jeg jo bare midlertidig, så jeg skal jo flytte en gang til om forhåpentligvis ja, i løpet av neste år. Så jeg tenker om jeg tar en sånn et års kjøpestopp, så blir jeg litt mindre å flytte på. For det er visst noen flyttefolk og sånne som har vært litt småsjokkert over hvor mye garn jeg hadde. Så ja. Vi får se hva det blir. Det garanterer ikke, men det hadde vært greit. Eller å hadde kjøpes opp, eller i hvert fall ikke kjøpt så mye til store prosjekt, og heller supplere hvis det er noe jeg mangler for å få ferdig et prosjekt. Det må jeg gjøre, eller kan gå an. Men ja. Nei, vi får se. Lover ingenting. Det er jo så mye fint garn å få kjøpe, og så blir det jo helt ja, småtuppete når du ser alt det fine garnet. Men, det var i hvert fall det jeg hadde for denne episoden her. Som sagt, ikke så lang episode, men tenker jeg en liten episode er bedre enn ingenting. Så, Brite Arnhild, syns det var litt artig med den posen du hadde, så jeg måtte vise deg pleddet. Og som du sier, vi må prøve å treffes en dag. Vi bor jo tross alt ikke så langt unna hverandre nå. Vi bor i samme by, så det hadde vært veldig koselig å treffe deg en dag. Så til neste gang, kos deg med strikkinga, og ha det!